herlighet og lite konkurranse I deg. Ja, altså det Unbelievable. Vi var jo på lag. Og det klart at den episode som ligger ute I NRK TV nå, en av de to da, så det da Tete og Silje Nordnes og jeg som på lag. Ja. Og det klart at Silje og jeg nok mer opptatt av varme